Det er tidlig om morgenen. Akkurat nå. Skal ut og reise og... Nei, vet du hva? Bare start en standard intro, og dette gidder jeg ikke. Når du er på tur, så er det pizza og øl som er frokosten klokka 7:30 om morgenen. Hæ? Enig? Sef. Og nachos. Jeg får fortsette turen videre, da. Er vi klare? Ja. Göteborg! Wow, nå er jeg i Göteborg sammen med godeste Dale. Hallo. Så nå er vi, ja, vi må planlegge en slagplan egentlig. Vi ankom i dag tidlig, klokka tidlig. Flette litt sånn. Ja, hva faen skal vi gjøre i dag da? Ullevi. Ullevi, hva faen er det? Stadion. Stadion? Ja. Det er en slags skolestrøk du snakker om, eller? Ja, så det. Han altså. Han trenger noe, han trenger noe. Greit, men i så fall, vi skal sjekke ut Göteborg litt sånn på formiddagen, og så stikker vi da videre til Liseberg, som er rett der ute, så det blir jo fett. Så stay tuned. Faen, jeg blir blitt dritt av denne låta, jeg skal bare... Altså, når vi er i Göteborg, så er det så veldig mye vi kan utforske. Masse forskjellige spisesteder og sånn. Men ditt er egentlig det vi vil ha. Takk for oss. Restauranter vi spiser på, eller kunne spist på, så spiser vi på McDonald's. Jeg kaller det godkjent, ja. Ja. Nå er vi ferdig i Göteborg, ja, inntil videre. Kommer tilbake til hotellrommet, kjøpt noen drekka, chilleren. Han har byttet bukser. Har du byttet bukser?
har byttet bukser. Han har byttet bukser. Så nå skal vi chille litt. La lunsjen synke litt. Det regner ute. Ja. Så skal vi til Liseberg. Tvers over gata her. Så vil da si at vi kommer til å få... adrenalinkick, eller? Aha. Aha, adrenalinkick. Så det blir jo fett, så egentlig... kjør på. Altså, jeg kommer til å slå med TV-en stilt, takk. Ja. Og hva er det svenske sier? Nu kjør vi! En time til Liseberg stenger. Nå kjører vi nok en gang. Er du med? Jeg er med. Jeg er med. We'll be right back.
Jeg vet at du skal se på cheerleadere, men jeg skal titta på birds. Det... ja, vi trenger et liv, altså.